Hvor kommer menneskerettighetene egentlig fra? Mange filosofer har tenkt på dem som naturgitte, men i dag så er det demokratiene våre som lager reglene. Inni landene, eller som avtaler mellom landene. Og sånne avtaler om menneskerettigheter kalles konvensjoner. De sier hvilke rettigheter landene skal passe på overfor borgerne sine. Menneskerettighetene gir borgerne rettigheter som staten ikke kan gripe inn i uten en veldig, veldig god grunn. Og hvis du mener at grunnen ikke er god nok, så kan du i Norge så kan du gå til en norsk domstol og si fra. Og det er noe av kjernen her. Det er opp til hver enkelt stat å finne gode systemer for å passe på at borgerne får de rettighetene som de skal ha. Altså, det er statene som kan bryte menneskerettighetene, ikke privatpersoner. Men staten kan ha en plikt til å sørge for at innbyggerne ikke bryter hverandres rettigheter også. Det er ikke et menneskerettighetsbrudd hvis en mann slår kona si, men det er et menneskerettighetsbrudd hvis staten vet om den volden og ikke gjør noe med det. For eksempel ikke har lover som straffer partnervold, eller ikke har politi og domstoler som følger opp anmeldelser. Norge er en liten stat i en stor verden, og vi er avhengig av et internasjonalt system som bygger på rett og ikke makt alene. Når vi følger menneskerettighetene her i Norge, så er det selvsagt fint for våre egne innbyggere. Men vi bidrar også til å støtte et system som har stor betydning for mennesker som har et mye vanskeligere utgangspunkt enn oss. Det er viktig å huske på. Menneskerettighetene ble til for å passe på akkurat dem.